Velkommen tilbake til Miss Trigger Open nummer 5. Vi er klare for finale, Lars Petter Radik, denne gangen med Torgeir Lebesby. Og vi er klare for Dark Jeskai mot Absan nede i coverageområdet. Og gutta er klare så vidt jeg kan se, så vi setter over til bordet med en gang. Her har vi på høyre side Jan Ming Lam med gode gamle Absan mot Torbjørn Lunke, som vi nettopp så i semifinale, som spiller Dark Jeskai. Og Torgeir, vi skal først og alt se på decklistene. Vi begynner med Jan Ming, som vi ikke har sett på stream tidligere i dag. Han jobber med klassisk Absan, 4 Anafensa de Formos, 3 Demprotector, 2 Hangerback Walker, 1 Nissa Vastwood Seer, 4 Siege Rhino, 2 Wingmate Rock, 4 Absan Charm, 4 Dromokas Command, 1 Murderous Cut, 2 Silkwrap, 3 Gideon Ally of Zendikar og 4 Warden of the First Tree, i tillegg da til en solid manabase. Mm. Det her er jo dekken han spiller, er ikke, den er 4-5 kort av den som har gjort det veldig bra nå i siste. Så det kan være enten at han er tuna, eller at han på en måte er en liste han er komfortabel med da. Men dette er veldig, veldig tett på det vi ser veldig mange spiller. Vi kan komme tilbake til sideboardet, men der har vi derimot noen mer litt juicy kort som ikke vi har sett. Det er der en dekkbygger skal få lov til å være litt kreativ. Og enn så lenge så skal vi også igjen raskt repetere hva Torbjørn jobber med. Dette er en klassisk, vi må kunne kalle det klassisk allerede. Dark Jeskai har ikke eksistert så lenge, men har etablert seg med et jerngrep på metaen, også her i Oslo. Og Torbjørn, han jobber med 1 Dragonmaster Outcast, 2 Dispel, 2 Wildslash, 3 Fiery Impulse, 4 Jace, 2 Soulfire Grandmaster, 4 Crackling Doom, 4 Mantis Rider, 2 Kolagans Command, 3 Odutice Command, 1 Utter End, 1 Sarkhan the Dragon Speaker, 3 Tasigurde Golden Fang og 2 Dig Through Time. Og gutta, ser på starttennene sine her, scryer litt, vi er allerede på noen mulligens, ser du til. Torbjørn vurderer her, keeper på topp. Og det er Jan Ming som høyeste seed som er første gang, og han spiller en Warden of the First Tree av en Forest som hentes med Windstep Teeth. Enkel og grei klassisk Absan-åpning. Mm-hmm. Han har lyst til å legge press her, tror jeg, så det er jo en god måte å komme i gang på hvis han har en hvit eller sort uttappet mana i runde 2 her også. Så. Du og jeg må jo kunne kalles eksperter på denne matchupen etter å ha testet den i hele går. Det gjorde vi. Det tok oss ikke til topp 8. Det gjorde ikke det. Men vi fikk jo ikke spill. Jeg vant min Dark Jeskai-match i dag, så det fikk jeg til. Men, jeg møtte ingen. Var klar som et påskeegg. Men her sitter jeg da. Og er salty i bussen som alltid. Ja. Jeg ser faktisk på lista som Torbjørn spiller her. Nå, jeg er ikke 100% sikker på manabasen her, men av det han spiller av Ikran, så tror jeg det er ett kort ulikt av det John Finkel spilte i Protoren. Og det John Finkel gjør, det pleier å være bra. Det pleier å være bra. Ja, det eneste kortet jeg ser han har byttet her, at han har en tredje Fire Impulse over det som da vil være den tredje Colonel's Commanden. Så du ser han er litt mindre klunky på midten her, men, og da sannsynligvis klar for å spille mot mye rød agro. Som, da, som har vært representert i metan, så ikke et dårlig valg av Torbjørn det, tror jeg. Helt klart. Jeg ser at Jan har valgt å begynne å level opp Warden og slått inn for 3. Torbjørn bruker de første turene her på å utvikle manen sin med en Mystic Monastery og det som ser ut som en Sunken Hollow. Så non-basics hos Dark Jeskai, mens Jan klarer seg fint så langt med basics. Skal vi nå se hva som kommer av toppen her. Ser at han sitter med en Wooded Foothills, er player for turen. Det kan gi han svart mana med Smoldering Marsh. Skal uansett smekke for 3 først. Har vi noen follow-ups? Ikke det, nei. Er det en Absan-tram han sitter og sjøfler? Jeg lurer på om planen hans er å spille Absan-tram på naturen. Dette er en veldig god situasjon for Absan å være i. Nå har han muligheten nå til å trekke 2, miste 2 på slutten av Torbjørns tur, hvis Torbjørn ikke gjør noe. Og hvis Torbjørns play er en Mantis Rider, så har han et godt svar dersom det kortet han sitter med er en Absan-charm. Han har faktisk enda et godt, for det kortet jeg definitivt så i hånda hans er en Dromokas Command, og det å legge counter og fighte. Også et godt play. Det kan fort også bli et svar her. Og det, nå som hvis Torbjørn tapper ut for Mantis Rider, så er det jo ingenting som straffer han fra å gjøre det playet. Jeg tror jeg kan like den linja veldig godt. Det får også Warden opp på 4 toughness, som er et litt magisk tall, føler jeg, i matchupen.
Og hvis Jan også nå trekker, eller vi vet jo at Jan sitter med nok et land på hånda, så da har han også muligheten til å untappe og fortsette å levele warden. Men Torbjørn velger fortsatt her å ikke gjøre noe som helst. Om det er fordi at hånda hans er litt blåfattig, eller om han vil spille litt mer kontrollerende, det vet jeg ikke. Det er litt vanskelig å se hånda di, Torbjørn, men det eneste kortet jeg er helt sikker på av non-lands er at han definitivt har en Oidtize command. Det er jo cryptic command i dette standardformatet. Noen ganger enda bedre også, jeg er inntrykk av. Vi så, jeg vet ikke hvor mange Jays som var i spill jeg, i løpet av semifinalen, jeg og Emil kommenterte i sted. Men det var ikke få. Nei. Så får vi nå se hvordan... Jeg tror det er en murderous cut, ja, som Jan sitter med, som ser litt ut som en upside charm. Ja, riktig. Og det er et kort han ikke har bruk for enda, men som han sannsynligvis vil kunne få et godt tempo play med senere. Enn så lenge så lener vi oss på en warden. Gideon trekkes av toppen, ikke en dårlig draw. Nei, det spørs om han har lyst til å gå for Gideon her. Nå har jo ikke Torbjørn vist noe fra hånda i det hele tatt. Så jeg tror han prøver å fiske ut om det er noe removal der, og det ser ut som det er da. Det er mulig at jeg vil kanskje kalle Torbjørn litt trigger happy her nå. Jeg tror jeg hadde likt å ta skaden her. Gå til 10. Men da har du også nå muligheten til å redirecte Crackling Doom-skaden over på Gideon, som nå er i Jan sin follow-up. Ja, hvis han også spiller nå vet han jo at han kommer til å resolve en Gideon. Absolutt. Dette er jo på en måte den muligheten du ser etter i matchen. Men hadde det vært et annet dyr da, som var større også, så kan det være at han hadde følt opp med en Rhino i stedet. Så ville han også fått en Rhino. Jeg tror de tre skadene her er... Litt kjapt. Det ser ut som han har flere triland og god mana, så jeg tror ikke han trenger å bekymre seg for at han klarer å spille det han trekker. Men nå er vi på vei inn i en litt interessant fase av matchupen, og det er den fasen hvor Dark Jeskai får lov til å holde fire utappa mana oppe og si go. Og da er det plutselig at Obdutai's command begynner å bli fryktelig relevant. Jan sin store fordel her nå er jo at han har muligheten til å slå for fryktelig mye fra neste tur av. Hvis han velger å plusse Gideon, kan eventuelt også nå velge å fortsette å nulle for å lage flere tokens, eller selvfølgelig cash han inn for et emblem. Til vår erfaring også er jo Gideon emblemet veldig solid med det som eksisterer av manlands i matchupen. Jan spiller vel noen shambling vents, så vidt jeg vet. Jeg skal dobbeltsjekke decklisten hans her nå, før jeg påstår for mye. Jeg er på to shambling vents. Det er moderat mengde med shambling vents. Men det kan også være at han rett og slett har vurdert det som at det er mye agro, at han ikke har lyst til å ha for mange tappede land. Det er en pris å betale å skulle spille disse personlandene, er vel egentlig det korrekte navnet på det strengt tatt. Ja. Mistrykket Gaming påstår å være politisk korrekte. Ja. Jeg ser her, er vi nå på, han velger å tappe ut for en Tassiger. Det er et interessant spill. Det representerer en potensiell dispel med nåværende mana. Ja. Jeg tror at det Jan ser på er sannsynligvis å untappe, køtte Tassiger for en billig penge. Kanskje til og med, jeg vet ikke, level warden eller... Ellers så ser vi også nå på muligheten for å regge ut en Wingmate Rock. Han trenger ikke å slå med Night Token engang. Nei, han kan plusse og slå. Nå gir han jo beskjed om at han har muligheten til å spille det. Han kunne kanskje ha ventet, men her går han inn for 5, vil jeg tro. Ingen tvil om at det er greit å slå her. Gideon er indestructible og vil ikke kunne burnes ut selv om Tassiger skulle hoppe i veien. Jeg tror jeg vil gi motstanderen min muligheten til å prøve å blokke i hvert fall. Men det ser ut som han er interessert i å gjøre... Kanskje vi skal dro Mokas command, Torgeir? Ja, det er også en god mulighet. Da kommer han inn for 8 skader denne turen her, alene. Det er fristende å putte Torbjørn på en 2-turs klokke. Og det er, jeg tror det er sånn Absan vinner ofte også i denne matchupen. Counter der, og Torbjørn, vent nå litt, skuper. Ja, han... Jeg tror det var nok jeg for Torbjørn. Hadde sannsynligvis ikke noen gode svar på Gideon på hånda, og innser at slaget er tapt først som sist.
Vi skal sette tilbake til oss her i bua. Lars Petter Radik, Torgeir Lebesby, halvveis i bildet. Kom deg inn da. Ja, ha det. Og vi skal kikke på cyborgene, disse gutta. Vi begynner med Jan Ming Lam, som jobber med en Dragon Lord Droboka, to Duress, en Self-Inflicted Wound, en Sorin Psalm Visitor, to Surge of Righteousness, tre Transgress the Mind, to Ultimate Price, en Utterend, en Language, og en Painful Truths. Nå har vi sittet og skrevet Cyborg Guide og forberedt oss skikkelig mitt denne matchupen her. Fortell meg, Torgeir, hvordan cyborger du her mot Torbjørn? Skal vi se, nå har jo han litt andre kort enn det han har, den Dragonlorden. Den er jo ganske fin. Jeg liker også Language, det hadde ikke vi tilgang til i dag. Og jeg tror nok at vi ser på at vi ikke, dette er en match vi har tid til å trekke ut. Vi ønsker å fullføre fort, så før det blir for mye value ut av Jace. Så det å ta inn removal for de kjappe truslene, sånn som Self-Inflicted Wound vil kunne tilby, Search of Righteousness vil også ta og deale med både nå står det helt stille for meg. Mantis Rider. Tar Tassiger. Ja, Tassiger er kanskje det viktigste. Transgress er veldig bra. Det at han kan stoppe fra å flashe back en Dig to Time, som er disket eller et eller annet. Så Transgress vil jeg definitivt ha inn. Jeg vil ha en Search. Jeg vil ha en Sorin. Self-Inflicted Wound vil jeg ha inn. Duress tror jeg derimot du ikke har tid til. Det å putte noe i graven som så senere vil kunne flashbackes er ikke like interessant. Og Dragonlord, det spørsmålet er tid til Dragonlord. Jeg tror Language er også, hvis du satser på å være kjapp, så tror jeg ikke du tar en Language. Du har et veldig godt poeng med det du sier, at Absan har vært og er fortsatt noe sirumpa, og klarer nok ikke å utnytte det tempoet Duress vil kunne gi fullt ut. Vi skal også kikke på sideboardet til Torbjørn. Han har en Dragonmaster Outcast, to Duress, to Arashin Cleric, to Disdainful Stroke, en Felidar Cub, en Painful Truths, to Radiant Flames, en Virulent Plague, en Exert Influence, en Silumgar's Command og en Negate. Vi er vel umiddelbart enige om at Disdainful Stroke er et godt kort for matchupen? Ja, helt klart. Det tar veldig mange av de kortene som du faktisk kan gi problemer til Dark Dusk Sky-spilleren. Det å kunne deale med både Planeswalkerne, hvis han da tar inn Sorin, men spesielt da det å deale med Rhino er et problem. Altså det å måtte bruke en Orgitize Command, hvis du har muligheten til å gjøre to ting da. Det når du kommer senere, du vil spare Orgitize Command til senere i spillet, når du har muligheten til å bruke flere av modusene. Det å bruke opp et kort som kan være en 2-for-1, når du bare uansett skal kontre, da, og ikke vet om du trenger å trekke kort, eller vil ha liv, eller videre sånt noe. Så jeg tror det å kunne spare Orgitize Command til du får brukt for eksempel å putte dyr i spill og kontre, ikke sant? Det er der du vil være da. Så jeg tror også Exert Influence definitivt kommer inn. Control Magic er bra kort. Det er et veldig godt kort. Jeg lurer på om Cub kommer inn. Interessant. Så jeg vet ikke om hvor mye enchantments Torbjørn forventer å se fra Jan. Et aktuelt kort ville selvfølgelig vært Silkwrap. Ja. Det vet vi at Jan spiller to av i main-dekket. Ingen som ble vist akkurat nå, men Torbjørn er en erfaren spiller som har vært innom en standardturnering før han, så han vet nok hva han kan forvente. Og det kan godt tenkes at en Cub kommer inn for å kunne svare en eventuell Silkwrap på en Mantis Rider for eksempel. Jeg tror de to andre kortene vi definitivt kommer til å se her er Silumgrim's Command og Negate. Absolutt. Negate, det ser kanskje litt rart ut å ta inn Negate når det er såpass mange dyr i dekken, men veldig mange av det å kunne svare på både triks og Planeswalkerne. Planeswalkerne er virkelig det som driver dekken fremover når du spiller Absan i den matchen her. Det å kunne klare å få advantage som de da får gjennom Dig to Time eller Jace. Så Silumgrim's Command, som da definitivt også kan gi virkelig gode 2 og 3 for 1 situasjoner. Definitivt. Vi så jo Gideon var sjef da han fikk lov til å resolve, og ha et par ekstra svar på han, det er nok en god idé. Gutta sjøffer opp, og vi setter over til bordet igjen her. Så det er Torbjørn som skal få lov til å være on the play nå, mens han er en ned mot Jan. I utgangspunktet så vil jeg holde en knapp på Jeskai her.
Helt klart. Jeg tror du skal... Litt mer grindy, litt treigere. Det er veldig mange situasjoner du kan komme opp i da, som virkelig du ser... Du trekker fra på en helt annen måte enn det du kan med Dark Tears Sky. Det føles nesten unfair. Det er på nivået med modern Grixis kontroll til en viss grad. Du har ikke de kombofinishene tur 4 som du kan smette inn i skjellet der. Mer enn Grixis twin, selvfølgelig. Da trenger du noen Becoming Mens og noen Battle Rages, og da er du plutselig noe i flere farger enn det er verdt å være. Helt klart. Men det å kunne... Altså Dragon Master en... Hva er det for noe? Outcast. Yeah. Dette kortet som bare er... Det bare ligger der og gir value med Orgeous Command. Mm. Altså det å kunne putte ut en liten trussel som krever et umiddelbart svar, som ikke det svaret det er, du spiller da et litt awkward svar som ikke svarer på veldig mye annet. Jeg tror definitivt at det å kunne kitte med disse kommandene som han tror han har tilgang på 7 stykker, Torbjørn, det er definitivt noe som trekker han fremover. Type Ojutai og type Kolagan. Og da en Silungans command også. Ja, ser i hvert fall på 6 commands etter Cyborg, tror jeg, med 2 Kolagan, 3 Ojutai og 1 Silungar. Ja. Så et godt utvalg av 2-for-1 spells for Lunke her. Vi ser gutta sitter og resolver Mulligans her. Jeg tror Torbjørn har en litt vanskelig avgjørelse. Jeg har ikke fått et godt inntrykk av hva han sitter og jobber med helt ennå, men det ser ut til å være en god mix av land og spells, inkludert en tur 2 Jace. Ja, jeg lurer på, det ser ut som det er 3 eller 4 i land, men han har bortsett fra Jace, så er det veldig mye dyre spels. Jeg lurer på om det er derfor han vurderer å droppe, men det ser ut som han har holdt, altså. Igjen så tror jeg han tar seg god tid med å nå planlegge land drops flere turer frem i tid, noe som er helt essensielt i Battle for Zendikar standard. Jan plukker en forest av toppen, åpner med en forest inn i en warden. Solid! Ja. Funker i sted, funker kanskje nå også. Vi har jo lurt litt på om man har tid til å sitte og synke mana inn i denne en for en, om igjen og om igjen, med så mye removal på andre siden av bordet. Men en warden som ikke svares er et solid kort, altså. Mm. Jeg tror hvis han ikke har et tidlig svar, så kan den hånda være litt tregg. Men Jace gjør mirakler, altså. Det har han vist gang på gang. Han gjør det. Snapcaster Jace. Ja, det er mange som sier at Jace er en fiksa snapcaster, og det kan du jo... Han er ikke fiksa, han er brukket herfra til månen, vil jeg påstå. Fytte rakkeren for et kort. Det sier jeg kun for at jeg ikke eier 4 selv. Hvis noen har Jace de ønsker å donere bort eller låne bort, så ta kontakt med meg så fort som overhovedet mulig, for jeg må spille litt Dark Jessica, tror jeg. Dette dekket her, altså, det er nydelig. Vi skal nå se om vi får se den beryktede Tour 2 Jace, og om eventuelt Jan har en Silk Wrap, noe jeg tror han har, eller en annen måte å svare kortet på. Ja. Vi ser et interessant kort her med Liam Flims i hånda. Ja. Det er... Mange vil jo si at det ikke nødvendigvis er så bra i matchen, for ofte så er du tempospilleren, men enda viktigere, du ser å gi han value med en Dromokos Command. At kortet er veldig lett å svare med ikke så mye mana. Spørsmålet er vel egentlig hvor low to the ground er Jan sin oppstandliste, og Torbjørn ser ut til å ikke ta noen sjanser og prioriterer her å ha solid removal for mange små creatures, inkludert Warden og for så vidt sånne ting som Hangerback Walker og den type ting. Jeg tror jeg vi raskt skal få se Jan spille en Silk Wrap på Jason. Det virker ikke dumt. Skulle til å si Jace er jo faktisk noe som dør av egen Radiant Flame da. Så det er jo, ikke hvis han flipper. Ikke hvis han flipper, men nå er Jan vis nok til å ta ut Jace så fort som mulig. Ikke gi han noen ting, Jan. Det er rart hvor biased man blir etter å ha spilt Absan et år selv. Skal vi se her. Det kom ikke noen ny Jace av toppen, gjorde det? Ingen ny Jace av toppen. Land i mange farger, og en Ojutai's Command og en Radiant Flames er det jeg ser bort hos Torbjørn. Muligens også en Tazigur, hvis jeg ikke tar helt feil. Tazigur'en hadde han i åpningshånda. Den er definitivt her. Mm. Så det er Flames, Tazigur, Ojutai's Command, 3 land, tror jeg han ser på. Det er jo... Han har ikke noe mulighet til å putte noe press her, men... Han har
Ja, jeg lurer på om man må nesten investere turen i å spille Tapland her. Jeg vil like å spille Triland her i hvert fall. Jeg lurer på om det er Monastery Go, ja, dessverre, ja. For Torbjørns del. Tror du en bare må finne seg i at akkurat denne drånen tar litt tid, og det ser ut til at Torbjørn er enig med oss. Mm. Ja, han har ikke et enormt press, men hvis han nå for eksempel legger en Anafensa, eller noe lignende, så kan det være at Torbjørn er i trøbbel. Han tar uansett minst tre skade hvis Jan ikke har noen annen follow-up. Ja, jeg vil jo nesten tro at Jan har lyst til å utvikle bordet sitt litt mer enn å bare pumpe her. Hvis han har muligheten. Det ser ut til at Torbjørn bare tar igjen. Sunken Hollow. Og der er frøkna i egen person, Anafensa, the foremost. Et kort jeg er veldig glad i nåværende standard. Godt mot alle disse Aristocrats-dekkene som prøver seg på graveyard-synergier. Se, nå var det en disdainful stroke av toppen her. Så for så vidt et godt svar nå. Jeg kan like hånda til Torbjørn med både disdainful stroke og Orgitize Command, som vil kunne svare det aller meste på Jan sin side, faktisk alt når jeg tenker meg om, bortsett fra ting som Absan Charm og lignende non-creature spells. Problemet er at Jan nå har et veldig godt press på nåværende bord. Jeg hadde ikke blitt overrasket om han tar Jan bare slår for 6 skade neste tur, og bare holder pumpen oppe, og så hvis han har muligheten til å spille en Absan Charm eller noe sånt, at han bare gjør det. Det hadde ikke overrasket meg. Men hvis han ikke har noe å gjøre, så vil jeg tro at han faktisk går for å pumpe litt mana inn i mer skade, rett og slett. Da kan han jo true med 8 skade i stedet. Det er fortsatt mye kraft i grønn-hvit-sorte decks i standard, til tross for Jeskai sin dominans nå de siste ukene. Vi så jo Absan plukke Pro Tour, men mens i Grand Prix-turneringen i Quebec uka etter, så var det nærmest uendelig med Dark Jeskai i topp 8, i hvert fall 3, muligens 4, hvis jeg ikke husker helt feil. Jeg mistenker at Torbjørn nå planlegger å bare tappe ut for en tasegur for å ha en blokker for Anafensa. Hvis Jan har et godt svar på tasegur, så tror jeg Torbjørn er i trøbbel her, altså. Rett og slett en litt klunk i tråd er det han har gått inn i her. Dessverre, og det er jo litt synd da, men sånn er det i Magic med mange farger. Det er en grådig manabase, og noen ganger så trekker du bare ikke bitene du trenger. Og jeg ser at det var i hvert fall en Seed Shrine av toppen nå for Jan, hvis jeg ikke så helt feil. Vi får se om Jan, hvor aggressiv Jan har lyst til å være her. Jeg, personlig så vil jeg ikke like å spille noe før her. Bare la han ha det, men den her derimot. Godt play. Ja. Ingen sjanser. Jeg skal se hva du driver med, jeg, Torbjørn, før noe som helst skjer. Ja. Der tror jeg han solid spill av Jan, og ikke overextende inn i noe som helst. Ja. Jeg tror lurer på om han sitter og vurderer om han skal cycle Origins Command, men det spørs. Kan gå han dårlig, altså. Det skal leses litt først. Vi er ikke helt vant med denne Transgress the Mind enda vi gjelder. Ja. Vi skal cycle gain 4 også, eller, tenker jeg. Vi antar det. Tipper at Torbjørn er på 20. Ja. Her er han da. Ta Sigurd, Radiant Flames. Se på en Smoldering Marsh, er det vel? En Mountain og en Disdainful Stroke. Jeg hadde blitt overrasket om ikke han mister Tassiger her. Den er spørs. Den Radiant Flamen gjør veldig lite akkurat nå, så som Torbjørn på definitivt ut fra kroppsspråket forteller Jan her. Usikker på hvor low to the ground du var, så jeg tok den inn, ja. Jeg skjønner det, Torbjørn. Jeg er med deg. Skjønner du godt, du har ikke lyst til å tape til Agro, det har ikke jeg heller. Nei. Jan har litt å tenke på her, det er, men jeg tror det fort er Tasegur som ryker på denne hånda. Ja, altså, det er ikke noe annet trussel her. Det er bare to svar, og for all del, han kommer ikke til å kunne klare å spille. Altså, det kan være en ting faktisk, han kunne ha vurdert å gi han Tasegur, hvis han har et svar på Tasegur, sånn at han tapper ut for Tasegur, slik at du igjen får kastet Rhino neste tur. Next level magic. Spørsmålet er, hvis han treffer en fetch, så har han nok mana til å holde begge deler oppe.
Det er sant. Og ikke sant? Det å ta sjansen på at han møter en fetch, det... Ja. Men her kommer det nå 8 skader potensielt inn for Jan. Noe sier meg at vi ser på en Warden-aktivering og en Anafensa-trigger ganske raskt her. Vi skal selvfølgelig sjøfle litt. Det er fryktelig mye fetching i nåværende format. Innser jeg at det jeg sa er jo bare tull, for han kan jo ikke ta Disengage-stroken uansett. Så han, Radiant Flamen gjør jo ingenting her siden han pumper. Du, det er helt sant. Ja. Level, level counter og en encounter. La oss holde ryddig nå, gutter. Level 1 med en encounter, altså en 4-4, og Torbjørn ser på 8 rett i fjeset. Er mye punch. Ja. Nå, hva trenger Torbjørn av toppen her nå for å hente seg tilbake? Han, En Crackling Doom er en bra start, kanskje? Ja, det er ikke nok, vet du. Han trekker Crackling Doomen, faktisk. Ja. Cold shot. Jeg lurer på om en Utter End kanskje hadde Crackling Doom. Da får han jo ikke bestemme selv. Jeg tipper at han kommer til å beholde Anafensaen. Anafensaen gjør at han ikke kan fylle graven når ting trader. Jeg tror faktisk jeg kan like å keepe Warden her. Det er mulig å synke litt mer mana inn i han og gjøre han enda mer potent enn Anafensa. Akkurat nå så er de likeverdige på battlefielden. Ja. Exert Influence ville kanskje vært den beste drawn, faktisk. Det hadde vært en god draw her. Ja. Klart at du ender over fortsatt opp med å måtte ta 4 skader fra creaturen, siden dyret du tar over forblir tapped. Skal vi nå se. Torbjørn bare sender turen her uten å gjøre noe foreløpig. Lukter en Crackling Doom pre-combat. Han la vel strengt tatt et land, gjorde han ikke det? Jo, visst. Ja. Så han har tilgang til... Han kan spille Dig Through Time, om han skulle ha tilgang til den. Han har nå tilgang på både, i hvert fall både Crackling og Disdainfall. Ja. Som betyr at Jan sin Rhino sannsynligvis ikke ser spillet her. Her er det litt interessant å la Jan gå til combat. Det gir han ikke noe valg på hva han må sacrifice inn. Da blir det Warden. Ja. Hvis du ville at han skulle miste Warden, så, så er jo dette er måten å gjøre det på. jeg liker linja. Jeg tror også jeg ville foretrukket å bli kvitt Warden her. Ja. Så innenfor 4, ned til 8. Ikke til 18. Nei, men det ser ut som Jan har gått litt tom for trusler her da. Han sitter med denne Siege Rhinoen, men ja, han vet jo nå om Disdainful Strokes, så jeg har blitt sjokkert om han bare spiller den inn i stroken her. Altså. Med mindre han har en follow-up som follow-upen hans er en Forest og en Silkwrap. Ja. Så jeg tror vel egentlig at her er det ikke... Det er ikke noen poeng i å tappe ut for en Rhino her nå overhovedet. Det er bare å fortsette å legge på press med Anafensa og tvinge Torbjørn til å ha svaret. For svaret på Rhino har han uansett... Ok, vi skal trade kort for kort. Kan være at han har en tanke bak dette her også. Ja, at han bare har lyst til å jobbe seg gjennom kortene, men det er jo... Jo, ja, nei, du, jeg vet ikke om han kan ha funnet på å ta inn noen av disse duressene, ja. I så fall er det mulig å beholde Rhino på hånda enn så lenge. Skal vi se her. Det er vel bare... Er det... Hva er det Torbjørn har i hånda her? Han driver og fykler mye frem og tilbake. Jeg lurer på om han spilte nå Flooded som han hadde i hånda ganske lenge. Eller han har spilt en Flooded tidligere. Er det nest første kortet i graven hans, er det en Flooded? Så i så fall så var det noe han topptekket nå. I så fall så burde han kanskje ha spilt et land som Jan kjente. Det er selvfølgelig de små tingene her i livet som gir en ekstra edge. Men etter en lang dag med Magic så er det ikke lett å alltid være 100% på hele tiden. Ser nå på en enturs-klokke her nå, uansett for Jan. For det er Flames i hånda, og så er det et kort til. Det er Flames og et ukjent kort, sånn jeg kan bedømme. Ja. Går ingen grunn til å ikke skulle value fetche her på Torbjørn. Eller jo for så vidt, hvis man ikke har svaret på Siege nå. Hvis han topptekker en Jace, så vil Jace uansett kunne la han overleve en tur. Nei, han må flippe den, så never mind. Nei, vi fomler litt etter outs her nå, men en Utter End, en Crackling Doom, det finnes absolutt svar hos Torbjørn. Eller så har han fortsatt en Dig Through Time? Er det det han sitter med? Nei. Er det en Orgitous Command?
som han trukket. Jeg lurer på om jeg synes det ser ut som disse... Hvis det er en overkommand, så har han jo alltid muligheten til å kjøpe en tur. Jeg trekker en Jace for tur. Nei, det er en Mountain. Det er Radiant Flame og Mountain og Jace. Jace må ha en Chomp Duty. Ligger klar allerede. Ja. Men Jan sitter jo nå med Silk Wrap da. Så lenge Torbjørn ikke har svaret på den, og Jan velger å gå for det playet, så har vi faktisk allerede en vinner. Gikk unna den finalen her i så fall. Ja, det gikk veldig fort. Vi får nå se. Jeg tipper at Jan ikke er fremmed for å bruke Silk Wrap'en til å bli kvitt nok en Jace. Det er stort sett det beste det kortet gjør for Absandekket. Ja, altså hva slags kontringer er det som stopper en Silk Wrap da? Det er Negate, det er vel det eneste. Negate er det eneste, og det tror jeg du spiller rett inn i her. Ja, det er jo gærent. Hvis du har, altså worst case scenario da, så får du ut en Negate som ville tatt en... Jeg tror vi har en Open Master ganske straks, trekker en Smoldering Marsh for tur. Silk Wrap. Ja. Det er mye lamp på begge hender her. Der, slå og ut med hånda. Gratulerer til Jan Ming Lam som vinner Miss Trigger Open nummer 5. Med gode gamle Absan. Ja. Ja, det var jo det vi slivet opp i dag også. Ja, det var det. Og her sitter vi, Lars Petter Radik og Torgeir Lebesby, Absan-spillere begge to. Ja. Litt salty begge to. Nei, litt salty, litt salty. I kommentatorbua, som vi har gitt dere topp 8, og håper at det har vært hyggelig å være med. Vi er tilbake om... Fire uker? Fire uker, tror jeg det er. Nei, fem uker. Nesten 6 til og med. Det er Modern den 6. desember, søndag den 6. desember her på Escape. Og så er det da Invitational er helga etter den 13. desember. Og Jan Ming Lam er hjertelig velkommen til Invitational. Han vinner automatisk en plass ved å vinne dagens Open. Og vi ser for øvrig på andre kamera at Torbjørn er allerede i gang med cracking av prize packs. Lukter en foil quarantine filler nede, det er jo ikke verst. Er det en foilen, ja? Jeg tror faktisk det. Se her. Foil Mythics, så kan du ikke klage. Ja. Og Torbjørn er selvfølgelig hjertelig velkommen tilbake for neste Open-turnering. Det er alle andre også. Følg med på mistrigger.com for mer informasjon om vår Open-serie. Følg også med der for artikler og draftvideoer. Ja, jeg regner også på at vi kommer til å legge ut topp 8 dekklistene, og en liten meta-breakdown også for dagens turnering. Vi tar vare på alle dekklister og kommer med en liten meta-analyse i løpet av nærmeste fremtid. Tusen hjertelig takk for at dere har vært med oss her i dag, så ses vi snart igjen for mer Magic her på Escape.